I dag skal jeg snakke med Sara på 8 år. Jeg har jo snakket med mange barn tidligere, men jeg kjenner likevel at jeg litt spent. Det ligger også en melding fra mottak I saken, der det står at Sara sover dårlig på natta. Hun har begynt å tisse på seg, og jeg likevel litt usikker på om jeg skal ta opp dette I dag. I denne samtalen så skal du tale og finne ut om Sara har et selvstendig beskyttelsesbehov, men hun skal også finne ut hva som barnets beste. Sara, hun kan komme med egne refleksjoner om den situasjonen som hun og familien I, men også ny informasjon som familien enda ikke har gitt oss. Det lett å bli ukonsentrert og påvirket av alle de gjøremålene man har, men også tidligere samtaler man har hatt. Det viktig nå at tale holder fokus og ikke forutinntatt, for da vil hun kunne miste viktig informasjon. Det fint å se hvordan Tale forbereder seg mentalt på å skulle møte Sara.